Jeg møtte sagalitteraturen på skolen i Angum. Og vi var jo en gjeng med ungdommer fra et ganske røft miljø i Groruddalen og kom vel med ganske lite dannelse i møte med dette. Men vi hadde en lærer som var en blanding av genial og gæren, og som hadde forelsket seg fullstendig i dette stoffet, altså den norrøne litteraturen. Så sto jo han her da og foreleste om Njåls saga, om Gisle og om disse tingene, og vi begynte å lese og stave oss gjennom det, og det ble mer og mer spennende. Det var Vill Vest av en annen verden. Det var drap og kjærlighet og krig og konflikt og faktisk ganske mye poesi inni her også. Denne litteraturen inneholdt enormt mye. Rundt oss er det masse spor av norrønt i dagens Norge, helt klart, og kanskje aller mest i språket vårt. Vårt norske språk i dag, det er jo en fortsettelse av det norrøne, og vi ser det aller tydeligst ofte i stedsnavn. Så navnet Torshov i Oslo, her hvor jeg står nå, det er jo norrønt og betyr rett og slett et hov til Tors ære. Norrønt, det er språk til vikingene, det, for å si det veldig enkelt. Men norrønt er en fellesbetegnelse for gammelnorsk og gammelislandsk. Det språket som ble snakket i Norge fra 750 og fremover. Det het norrønt. Saga, det er et norrønt ord, og det er avledet av verbet seia, som betyr å si eller å fortelle. Men saga er rett og slett en fortelling, og det er et ord som har blitt lånt inn i mange utenlandske språk, for det er så særegent. Sagaene som handler om vikingetid, for eksempel, de er så godt fortalt at man har lyst til å tro at sånn var det i vikingtiden. Men det skal vi passe oss litt for, for det gikk mange hundre år fra hendelsen angivelig skal ha skjedd til fortellingene om dem fant sin form. Skål! Skål! Man vil oppdage noe veldig rart når man leser disse tingene. Og det er at først så virker det litt fremmed, og så blir det mer og mer gjenkjennelig. Og så begynner du å få et begrep om at det er en del ting som ikke har forandret seg her i verden, og ved siden av det som har forandret seg. Og da blir det en slags sånn tidsmaskin. Som er veldig interessant. Altså, det er et historisk bilde med mennesker du kan relatere til som er 800 år gammelt. Sagastilen, denne knappheten, lakoniske stilen som vi kan kalle det da, med massevis av understatement, altså såkalte underdrivelser. Torgeir for eksempel, Håvardsson, får i spørsmål i Fossbrødre saga om hvorfor drepte du denne mannen? Han sto så laget til for hogg. Han rir da over et jord, og så bare ser han en gammel mann som står bøyd, og han finner ut at han skal hogge hu. Han sto så laget til for hogg. Og stilen er vel mest rendyrka av Hemingway, av de kjente, moderne forfatterne. Og dette overlater veldig mye til leseren. Det frigjør en indre skaperkraft, fordi du må leve deg inn i disse scenene, og du kan putte mye av deg selv inn i de forskjellige personene, fordi du ikke er styrt av en forfatter som prøver hele tiden å dirigere følelsene dine hit og dit. Du er der alene der i møte med deg selv og denne teksten, og det gjør det mye, mye mer levende, synes jeg. Vi har merket stor pågang når det kommer til kjøp og lesing av tegneserier og grafiske noveller som har norrøne tema. Jeg tror det norrøne passer veldig godt for ungdom fordi man kan kjenne seg litt igjen i de norrøne gudene. De er ikke så høytidelige som gudene i mange andre religioner. Da. For de slåss jo og drikker og blir misunnelige og er litt sånn smålige og sånt. Det er veldig gjenkjennelig for mange folk da. Det guddommelige går mer på hvordan krefter de har og sånt, og litt mindre på høytidligheten rundt seg selv. Det er så godt å se deg, bror! Fortell da, hvor er det verdt å skje det liksom? Du kan være stolt av kona i hvert fall. Ja. Frøya, hun deltok i all plyndring 100%. Var med på en god del av voldtektene. Ja. Ja. Frøya tvangser deg masse munker og greier. Tvangser deg? Jeg ble tatt skikkelig på senga, og du ble plutselig satt over en fyr og bare stønna. Brettspill, som andre ting, er en del av popkultur. Og hvis noe som er vikingrelatert er akkurat nå
populært innen popkultur, så dukker det opp et par spill med viking-tema. Sautu er kanskje den største, et spill som er mest populært av alt. Av alle er det her, som heter Ned fra tafel. Og det er liksom på en måte som historisk spill, som også kalles for vikingsjakk. Jeg er veldig inspirert av det, men jeg skriver ikke sagalitteratur selv. Det er ikke helt riktig, for jeg gjør det av og til. Og jeg har jo skrevet en historisk roman også, som heter Frost, og det er vel kanskje den som ligger nærmest sagalitteraturen, men den er mer ordrik enn selve sagalitteraturen, og det er en moderne roman. Det var i den tiden jeg håpet jeg skulle lære meg norrønt, så leste jeg en av disse sagene som jeg ikke hadde lest før, som heter Heidarviga-saga. Der er det skildret en guttunge på 13 år, som far hans blir drept av en Islands mest prominente høvdinger, og denne 13-åringen setter seg for å hevne faren. Det klarer han å gjennomføre på en meget snedig vis. Tar livet av denne høvdingen, men utløser da nærmest borgerkrig på Island. Plutselig så slo det meg at han må jeg lage en roman om. Mange unge, stolte menn, deg vil aldri vende heim til landet. Jeg drømte om meg far, jeg så Jeg blir inspirert av den nordrønne kontakten med instrumentene og musikk som jeg liker veldig godt å høre. Det treffer meg i sjela. Og når vi i tillegg lager tekster som omhandler vikingtid, så gjør det noe med meg når jeg spiller at jeg forsvinner nesten fra denne tidsepoken og glir inn 1000 år tilbake i tid. Selv om det er for 1000 år tilbake, så kan det virke som veldig lang tid. Men på en annen side så er det ikke så lang tid heller, siden det er så mye som vi kan relatere oss direkte over mot. Noe av det som er aller mest kjent av den norrøne litteraturen i dag, det er gudediktene og heltediktene. De forteller om de hedenske gudenes handlinger og egenskaper og dåder, og om sagnfigurer, dragedrepere, valkyrier og andre spennende mytologiske vesener. Det bildet vi har av vikinger i dag, det er nok ikke så gammelt som vi tror, for det kan godt være at det er ettertidens presentasjon av vikingene vi først og fremst tenker på. Den norrøne litteraturen ble veldig populær i Norge etter at Norge ble en selvstendig stat i 1814. Og det handler helt sikkert om at man skulle bygge nasjonen opp, også ideologisk. Vi skulle bli stolt av vår historie, og man ønsket å fremheve Norges tidligere selvstendighet og styrke som kongerike. Og særlig under romantikken på 1800-tallet, så var mange glade i å bruke den norrøne arven for å fremme den flotte historien til de nordiske folk. Det er verdt å tenke over at historier fra vår gamle kultur fascinerer så mange mennesker overalt på kloden i dag. Det sier noe om hvor unike disse fortellingene er, og hvor stor appell de har for mange mennesker, kanskje til alle tider.